Når det gjelder fiskeoppdrett, så er det en elv som har kanskje fått større miljøskade enn noen annen norsk elv. Og det er elven Vosso utenfor Bergen. En fantastisk vill elv som renner i noen av de flotteste norske dalførene før han havner ute i fjorden i en lang, lang fjord som deler seg i to rundt øyen Osterøy. Vosso har i dag mistet så godt som hele sin naturlige laksebestand. I sommer stengte de fjorden. De fanget 158 laks. 110 av disse var oppdrettsfisk. Anleggene ligger tett og tett innover fjorden. Det betyr at utvandrende smolt møter en vegg av lakselus. I tillegg så må de svømme gjennom en sky av fiskeskit, oppløste ekskrementer, medisinrester, forskjellige antifoulingstoff. De må svømme gjennom en masse drit, og de må svømme gjennom rester av fiskefôr. Og dette gjør at villfisken har ikke en sjanse. Vi har også rapporter fra fiskere i fjorden som forteller om at de naturlige bestandene er helt ødelagt i Osterfjord, Sørfjordbassenget. I tillegg så har vi vært ute med båten, vi har vært og sett under merdene for å se hvordan det ser ut. Det er nedslammet havbunn, vi skal der videre, vi skal sjekke mer, og vi ønsker oppdretterne ut av fjorden.